Civitas-samtalen nå også tilgjengelig som podcast. Samtalene blir publisert i Civitas podcast Liberal Halvtime. De finner du på alle plattformer hvor du hører på podcast. Så hvis du ønsker ferske, ukentlige episoder rett inn på din podcast-app, så anbefaler jeg deg å abonnere på Liberal Halvtime. Velkommen til Civitas-samtalen. Mitt navn Erik Løkke. Temaet i dag rasisme. Et tema som også store deler av verden har vært opptatt av å diskutere etter dette rystende drapet i Minneapolis på George Floyd. Hvor stort problemet med rasisme i Norge? Problemet verre i Norge enn i andre land? Denne debatten har jo vært særlig aktuell i USA, all den tid drapet på George Floyd skjedde i Minneapolis i USA. Har ting blitt bedre eller verre i USA? Og hvilken betydning har Donald Trump og hans retorikk for debatten om rasisme? Gjester i dagens utgave av Civitas-samtalen, det rådgiver i Tankesmien Agenda, Sylo Taraku, og varaordfører i Oslo, Kamzy Gunaratnam. De har jo begge minoritetsbakgrunn. Det gjør det ekstra interessant å høre deres tanker. I tillegg så har de jo også vært involvert i denne debatten over lengre tid. Jeg tenker at siden det så sterke følelser involvert i denne debatten, så var det en målsetning i seg selv å ta et steg tilbake og forsøke å få til en rolig, opplyst samtale om fenomenet. Og det føler jeg at vi fikk til, blant annet fordi at det var nettopp var Kamzy og Sylo som var gjester. Så hvis du vil være med på en rolig samtale om tema, så kan du bli med meg nå de neste drøye 40 minuttene. Sylo Taraku og Kamzy Gunaratnam, hjertelig velkommen til Civitas-samtalen. Takk for det. Det jo et, ja, hva skal vi si, det noe som alle er opptatt med om dagen, jo rasisme-debatten. Den kommer jo gå sånn med jevne mellomrom, men av gode grunner så det jo det som har veldig aktualitet om dagen, og da jeg veldig takknemlig for at dere ville komme og dele noen tanker om det, om tema, siden dere også har vært involvert i den debatten, og også har minoritetsbakgrunn. Det betyr jo at dere snakker med litt større autoritet enn en hvit mann som pusher 40, sånn som jeg. Så det blir hyggelig. Vi får stille spørsmål, ikke sant? Ja, klarer på det. Jeg tenker bare å starte rett på. Jeg husker jeg hadde en lignende samtale med Rune Berglund Steen og startet med å spørre om han kunne definere rasisme, og han sa noe sånt som, ja, da gikk hele episoden, for det er ofte det hele diskusjonen kommer ned til, men jeg drister meg likevel, hvis jeg starter med det, kan si, hva er rasisme? Har du en god definisjon på det, eller har du en god beskrivelse av fenomenet? Rasisme er jo diskriminering på bakgrunn av din bakgrunn. Og så tror jeg egentlig den store diskusjonen og problemstillingen går ut på at det er lett å arrestere og adressere det når det skjer så eksplisitt, og når det ikke skjer eksplisitt, så blir vi sittende og har en diskusjon om hvorvidt det var rasisme eller ikke. Jeg tror det er det som pleier å bli litt bråkete, tror jeg. Sylo, hva er din forståelse av rasisme? Ja, det blir bråkete kanskje fordi man kan skille mellom rasisme som ideologi og rasisme som handling. Som ideologi så bygger rasismen på en forestilling om at mennesker kan deles inn i ulike raser, og at man kan rangere disse rasene. At noen er mindre verdifulle enn andre, og at denne rangeringen da kan legitimere forskjellsbehandling. Altså diskriminering av de laverstående rasene. Så typisk som Afrika? For eksempel, ja. Men så har du rasisme som handling, da. Det vil si rasisme som kommer til uttrykk i form av alt fra hatkriminalitet, og det har vi hatt noen eksempler på i Norge, til etnisk diskriminering og til hatefulle utringer, eller det man kaller for hverdagsrasisme, den rasisme man møter i hverdagen. Men en ting er å definere
rasisme, men det å vurdere hvorvidt en handling rasistisk eller ikke, ikke så lett, fordi det ofte man mangler ofte en man har en sånn missing link mellom ideologi på den ene siden og handling på den andre siden. Fordi det ikke lett å vite hva slags motiver som ligger bak handlingen, hva slags intensjoner man har. De som blir beskyldt for rasisme vil ofte si jeg gjorde det, eller jeg sa det, men jeg ikke rasist, det var ikke rasistisk ment. Og det har vært mye diskusjoner i akademia om det forholdet mellom motiv og handling, om hvorvidt man må ha en rasistisk intensjon, at det den rasistiske overbevisningen som ligger bak en handling. Og det mange som mener at det ikke er nødvendig, at det resultatet som teller. Mm. For eksempel, hvorvidt George Floyd, vi ser alle at han ble utsatt for politivold, at det var ulovlig og at det var grufullt og alt det der, men vi vet ikke hva slags intensjoner politifolkene hadde. Noen vil mene at det spiller ingen rolle så lenge svarte rammes mer av den type vold enn hvite, så er det snakk om strukturell rasisme. Ja, og la meg også få spørre dere, siden dere har den bakgrunn dere har dere opplevd rasisme, altså, kan man si, opp gjennom din tid som politiker og ellers? Jo da, har opplevd rasisme på ulike nivåer og i ulike alder. Både rasistisk motivert mobbing, vil jo si at kanskje Utøya var en ekstrem versjon av det som har grobunn i rasisme. Det å bli fortalt at man ikke kan lede 17. mai-komite. Det liksom, du har liksom de der eksplisitte versjonene av rasismen som jeg nevnte tidligere. Så har jeg mange flere situasjoner der jeg ikke helt skjønte om det var rasisme eller ikke, men du får en fornemmelse av det, samtidig som jeg mener da at intensjon betyr noe. Hvorvidt du mente det rasistisk motivert, at du mente å være diskriminerende, eller om du egentlig bare formulerte deg klumsete og rett og slett var litt dum. At det er en forskjell der. Så mange, mange flere situasjoner hvor jeg har vært litt usikker på om var den kommentaren ment på den måten, eller bare formulerte du deg litt rart. Mm. Ja, det er ofte litt vanskelig å vite. Hva med deg, Syro? Hvordan har du opplevd denne kommentaren? Nå vet jeg ikke om jeg ble utsatt noen gang for etnisk diskriminering, men hverdagsrasisme, ja. Jeg har også opplevd det i form av kommentarer og hets på nettet. Og det er i forbindelse med rollen jeg har i samfunnsdebatten. Så de stemmene med minoritetsbakgrunn som stikker hodet ut og mener ting i samfunnsdebatten, risikerer ofte å få stygge kommentarer som går på vår bakgrunn. Og det som er ganske typisk reaksjon er også å reise hjem igjen. Så jeg har fått beskjed om å reise tilbake da, hvis du er ikke fornøyd med tingenes tilstand i Norge. Man får høre da at man ikke hører til i Norge når man får sånne kommentarer. Du er ikke som alle andre, du egentlig burde dratt hjem igjen. Ikke sant? Jeg tenker, og det var jo en sånn diskusjon om den uttalelsen til Trump, til disse fire kongressrepresentantene med minoritetsbakgrunn i USA, at hvis de ikke var fornøyd, så kunne de reise tilbake der de kom fra. Som jeg tenker er så type rasistisk jargong som de kan få det. Altså sånn der, om han er så dum at han ikke skjønner det, eller hva det er. Men det er veldig sånn klassisk eksempel på det da. Ja, ikke sant? Du må ha bestemte meninger. Hvis du ikke har det, så er du ikke en av oss. Det er det som er budskapet da. Mm. Og problemet... Det grunnleggende problemet er at enkelte mener at du mister litt retten til å mene ting, gjerne store omveltninger i samfunnet, og det ser man jo også, du ser jo konturen av hvem som får mest hets, og dermed også hvem som beger seg mest mot å uttale seg i det offentlige ordskiftet etterpå.
Det, den debatten som nå har vært I forbindelse, vi har allerede nevnt tilfellet George Floyd her, med dette bruket av systematisk eller systemic racism, som de sier I USA, så har man importert litt av den debatten også. I Norge har man systematisk rasisme. Hvis jeg skjønte deg riktig, Silo, I hvert fall sånn som jeg forstår det, når man snakker om systematisk rasisme, så tenker jeg apartheid, Sør-Afrika, der du altså sørstaten I USA, slaveriet, den type ting. Det sånn, det integrert del av institusjonene. Og hvis det definisjonen av systematisk rasisme, så vi jo veldig langt fra å ha det I Norge, men jeg har forstått litt på debatten, Kamps, at du har en litt annen tilnærming til det. Absolutt, det veldig mange som tror at systematisk rasisme betyr at Norge et rasistisk system. Og det det jo ikke. men jeg leser systematisk rasisme diten at det noen strukturer som gjentar seg, og dermed praksis satt I system for enkelte grupper på grunn av måten man blir møtt I samfunnet på. Men jeg kan fortelle en liten anekdote fra forhandlingene I Oslo etter valget, hvor vi hadde denne diskusjonen på bakrommet når vi skulle diskutere etnisk profilering I politiet og hvordan vi kan ha ulike tiltak mot rasisme og diskriminering. Og første gang jeg og Omar, som I dag byråd, nevnte at det systematisk rasisme I Oslo, så steilet alle sammen, og dette alle partier på venstre sida og I sentrum. Og det var ikke mange dager de måtte lese seg opp før man kom tilbake og var enige. Det ikke Norge som et rasistisk system, men det noen uheldige strukturer som gjentar seg, og det I praksis blir rasisme satt I system for veldig, veldig mange mennesker. Silo, hva tenker du? Altså, på måten Kamsi forklarer det på, så ikke problemer med å være enig I det. Hvis man da snakker om sosiale fenomener og type diskriminering på arbeidsområdet, at minoriteter har større sjanse for å bli stoppet av politiet. Jeg vet at det ganske omdiskutert diskusjon, men det jeg har ikke problemer med å tro på at det tilfellet, men hvis du har den type fenomener som man da bruker som systematisk, selv om den definisjonen som jeg hadde, det var mer som Sør-Afrika, så har jeg ikke noen problemer med å være enig I det som Kamsi sier. Hva sier du, Silo? Jeg tror den type fenomen som du beskriver kanskje mer omtales som strukturell rasisme, hvor det må være en historie også bak, for det mye lettere å definere det sånn I USA enn her, vil jeg si. Hvor man stoppes oftere farligere, og folk som mindre til å stole på, og derfor politiet går mer brutalt til verks, og at du har mange strukturer I samfunnet som favoriserer de hvite. Mens her I Norge så det offentlig politikk at vi skal løfte minoritetene opp, og at staten da investerer milliarder årlig for at minoritetene skal få delta, bruke potensialet sitt, lære språket, kvalifisere seg, og man har mange ordninger da, for å løfte minoritetene. Så systemet ikke derfor holdt minoritetene nede, snarere tvert imot. Og institusjonell rasisme vil jeg si når det akseptert. For eksempel, la oss si hvis en politimann opptrer rasistisk overfor en med minoritetsbakgrunn, eller på bakgrunn av hudfarge, og hvis han straffer forfølges, så det betyr at det ikke politiet som begår rasisme, men det en enkelt politimann som gjør det, og politiet tar tak I det. Man kan snakke om alle andre institusjoner. Hvis man slår ned på det, så det ikke institusjoner som står bak, det enkelte individer som gjør kriminelle handlinger. Men når det skjer gang på gang, og det aksepteres, og det ikke noen sanksjoner, det en kultur I en bedrift, I et selskap, I en institusjon, I idretten, hvor som helst, som gjør at du slipper unna med rasistiske handlinger, med rasistiske ytringer, da kan man snakke om systematisk rasisme og institusjonell rasisme. Men I Norge så slår vi ned på dette, og så har vi klageordninger som man kan benytte seg av. Det som har vært problemet I USA at politifolkene som har fått klager rettet mot seg for rasisme, de har nesten aldri blitt straffet for det. Så
det man kunne si at politiet har egentlig stått bak politimennene I stedet for å ta klagene fra publikum på alvor. Mm. Og det, jeg tenker jo at vi kan komme litt inn på det samt også hva løsningene her men det jo delvis eller veldig mye en debatt nå som er kommet fra USA på baken av det som har skjedd så jo spørsmålet hvor relevant alle disse diskusjonene og de problemene man har I USA for Norge men jeg kan egentlig spørre litt bredere hvis jeg kommer med påstanden om at Norge antageligvis et av de minst rasistiske landene I verden. Det et uttrykk for min hvite fordom, eller det noe I det hvis du sammenligner med for eksempel hvordan ting I Midtøsten, Afrika, Sør-Amerika eller resten? Og jeg skal ikke påstå at jeg ekspert på noen av områdene, men på det jeg har sett av globale områder, så tror jeg at Norge kommer svært godt ut som et av de minst rasistiske landene I menneskelig historie. Den påstår, men jeg interessert I hva dere tenker om den påstanden. Du først kan si. Ja, så det jo mye fordommer også I forhold til Norge. Jeg husker 2 måneder etter at jeg ble varaordfører, så satt jeg på flyet til Berlin. Ved siden av meg så satt en jente fra Stockholm. Og når jeg sa hva jeg drev med, så sa hun, hvordan kan du være varaordfører I Oslo? Norge et rasistisk land. Det ene. Det andre Trevor Noah, som tuller veldig mye, en stand-up-komiker, som tuller veldig mye med at Norge det hviteste landet I verden. At white people from all over the world come to Norway and like motherland. Jeg tror det 2 sider ved denne saken. Det ene at Norge en ganske ung innvandringsnasjon, og vi ser at det storbyene I Norge som har det mest liberale forholdet til folk med innvandrerbakgrunn. Så det liksom henger litt tett sammen med, har du et forhold til folk med innvandrerbakgrunn eller ikke? Og da vi inne på det jeg snakket om I sted, altså det å faktisk ha rasisme som ideologi I hodet, versus at du har noen fordommer fordi du aldri har møtt noen, ikke sant? Og så tror jeg det aller, aller viktigste I forhold til dette tema om Norge, at vi et land med høy tillit, fordi vi I stor grad en del av det samme fellesskapet. Altså, tillit liksom nøkkelordet her. At vi går I den samme skolen, at vi går til den samme fastlegen, at vi har en del fellesskapsløsninger som gjør at vi møtes på tvers av disse ulike bakgrunnene, det gjør noe med våre holdninger. At det med innvandrerbakgrunn da ikke blir... en faktor lenger. Mm. Silo, hva tenker du? Norge et av de minst rasistiske landene, ikke bare I verden, men I historien? Det også et empirisk spørsmål. Så spørsmålet, hvordan skal man måle det? Mm. I internasjonale undersøkelser så kommer Norge veldig godt ut, sammenlignet med andre, og det ingen overraskelse, fordi vi skårer jo høyt på alle de andre målingene som har med og så hvor liberale holdninger nordmenn har og toleransenivå og sånt også Norge et av verdens beste land for kvinner for homofile, for jøder og for minoriteter man, for eksempel du ser dette både I World Value undersøkelsen og European Value undersøkelsen Pew Research hvor man stiller samme spørsmål til mange land, og Norge skårer jo høyt. For eksempel når det gjelder aksept for å ha innvandrere som naboer eller I familien, eller dette spørsmålet som handler om klassisk rasisme, om man tror at folk med annen utfarge eller annen etnisitet har mindre intelligens også, at det medfødte egenskaper, og der det bare 2-3% av den norske befolkningen som mener det. Så den rasisme som ideologi nesten ikke eksisterende, men så har du så kan man gå videre og måle forekommer det etnisk diskriminering. Vi har veldig få klager for etnisk diskriminering, men vi har saker, og vi har eksperimentell forskning og som det refereres ofte I denne debatten, og det at det 25% mindre sjanse for å bli innkalt I intervju hvis du har et utlandsk navn. Så kan man diskutere om det rasisme eller hva det og så har du selvfølgelig mye hatefulle ytringer der ute. Men sammenlignet med andre land, så
så skårer vi I hvert fall bedre, selv om vi ikke helt I mål. Ja, og noe av utgangspunktet for denne runden med rasismedebatt var jo som vi har nevnt USA, så jeg har liksom bare lyst til å høre deres tanker om det som skjer også i USA, fordi at på en del områder så USA jo vant med å være et veldig multikulturelt samfunn, hvor folk har levd tett på hverandre. Du har jo Bush Jr. det lenge siden nå, som sa at another foreigner coming to US only make America more American. Altså denne smeltedigen som en helt annen tradisjon for dette. Og så har du samtidig hele institusjonen med slaveriet og ja, spenninger i rasforholdene. Så første spørsmål jo egentlig også, en hver debatt har en tendens til å komme innom Trump, og også her. Altså, jeg har jo skrevet selv, og jeg har et ganske sånn snever definisjon av rasisme, at jeg mener at det som Trump har sagt og gjort, kvalifiserer under definisjonen rasisme. Blant annet når han mente at en dommer med meksikansk bakgrunn ikke kunne dømme fordi han var en meksikaner. Altså, det jo selve definisjonen av rasisme og en del andre uttalelser. Så hva har egentlig Trump I det hvite hus, altså det som fremdeles antageligvis verdens viktigste posisjon, gjort for hele rasismedebatten? Hva tenker du om det, kan si? Altså, det var ikke sånn at USA var paradis for svarte og meksikanere før Trump, men man hadde til og med konservative presidenter som anerkjente problemet, som kom med tiltak, diskuterte dette, og ikke gjorde det Trump gjør I dag, nemlig å bagatellisere problemet. Så kombinasjonen av at ikke sånn, hele poenget med det siste drapet nå, det at de klarte å filme det, at det ble fanget opp så tett og broadcastet som bare det. Dette var ikke nytt, man bare fikk bevis på det, og jeg tror kombinasjonen av det vitnet og retorikken til Trump har fått det til å koke over. Og det det vi ser resultatet av I dag. Så vi må ikke late som at ting var sykt mye bedre bare fordi Trump ikke var president før 2016. Men hans retorikk bidrar til en del av opptøyene nå. Mm. Og Silo, et lignende spørsmål som I stad. Altså, man har jo kombinasjonen av det som Kamsi sier, dette blir filmet, du har sosiale medier, dette sprer seg på globale plattformer på et øyeblikk. Men det kan jo tenkes at også situasjonen egentlig på dette området med folks holdninger bedre enn det noen gang har vært. Selv om du har paradokset her med at det blir filmet. Og det jo en åpen diskusjon, selv om den vanskelig å ta nå. Var dette et uttrykk for, altså hvor sterkt dette representert I politiet egentlig? Hva tenker du om den debatten? Så hvis man ser historisk på situasjonen, så det helt klart at etniske forholdene blitt bedre, og at svarte har det mye bedre I dag enn før, for mange sammenligner med 60-tallet. Så da var det mye diskriminering, og svarte og hvite satt til og med I forskjellige restauranter. Svarte hadde ikke lov til å sitte på samme sted som de hvite, så det mye som har skjedd, og man har hatt også en svart president og alt det der. Og på holdningsområdet så det også amerikanere blant de minst rasistiske I verden. Og enig med Kamsi at sånne episoder med politivold og etterfølgende opptøyer har skjedd tidligere. To ganger under Obama, minst, etter Ferguson og Baltimore. Men nå, det som nytt nå at både omfanget virker mye større. Nå det langt flere hvite som deltar I demonstrasjonene. Mange steder så hvite I flertall. Og at vi har fått en spillover også i Europa. Så dette en del av den store kulturdebatten, kan man si. Eller kulturkrigen. Og amerikanere, og det trist å se at en ting som det ellers stor konsensus om, at rasisme avskyelig, skaper så stor splittelse. Og det fordi republikanere og demokrater ser forskjellige ting. Altså, mens demokrater ser på dette som en legitim mobilisering mot rasisme, både I politiet og I samfunnet for øvrig, ser republikanere med Trump I spissen, dette som kaos, som truer stabiliteten
i USA. Det är ju en jag vill ta och följa det spåret lite som du nämner Syl och igen är jag klar över att detta är kontroversiellt, men det är ju en del kritik mot hela den Black Lives Matter och hela den antirasistiska bevegelsen för den verkar splittande för att säga extremt splittande. Och en ting som diskuteras som jag tänker också är egentligen, även om jag kan förstå bakgrunden för det, också bidra till att fyra upp stämningen ännu mer, den diskussionen om reparations, att du ska betala ersättning till efterlatta slavar. Jag har svårt vanskelig för att se hur du skulle gjort något sånt i praxis i USA, men jag vet inte, jag har lust att höra deras tankar om det. Vad tänker du, Kamsi? Borde man prövde kommit in på en ordning för att gjort, gjort något sånt? Jag skjønner inte hur det i praxis skulle blivit genomfört. Hur beregner man summen, hvordan beregner man hvordan ting har gått generasjon for ulike afroamerikanere. Jeg tror det fort kan bli sidespor. Jeg tror det mye mer relevant å både ta diskusjonen og snakke om hvordan man skaper likeverd, altså at man skaper rom for at de kan være stolte afroamerikanere, om det Black History Month eller andre type ting som skal vise at de likeverdige borgere i USA. Det å liksom, dette litt som å bruke juridisk virkemiddel hver gang vi føler at noen har sagt noe halvrasistisk. Du bare reduserer det ned til pengesum eller dom eller ei, og det fjerner ikke problemet. Så jeg ville heller diskutere ting som faktisk fjerner problemet eller bidrar til å redusere rasisme. Det her tror jeg blir både vanskelig å gjennomføre i praksis, men også litt sidespor. Mm. Hva tenker du, Silo? Altså, jeg tenker jo også hele den diskusjonen som vi litt kom inn på dette med såkalte hvite privilegier, white privileges. Det jo veldig mange i hvite arbeiderklassen i USA som sliter, som personlig har antageligvis føler svært liten skyld for det som skjedde for et par hundre år siden omkring slaveriet, og de fortelles, altså folk som sliter, ikke har arbeid, da opiodkrisen og så videre, blir fortalt at de har hvite privilegier. Jeg kan jo skjønne at det bidrar til å få kontraproduktiv effekt. Jeg vet ikke hva du tenker. Det helt enig, fordi en grunntanke i antirasismen er at man skal behandles som individ, og ikke som en representant for en gruppe. Du nevnte et eksempel med at en mexikaner ikke kan være dommer fordi han kommer fra Mexico og man tillegges noen attributter og man ser ikke på individet som individ. Og når man gjør da hvite, når man gir alle hvite en slags kollektiv skyld, så er det problematisk. Og når man gjør alle hvite til privilegierte, uansett hvor privilegierte de ellers er som individer, så blir også dette problematisk. Det skaper polarisering, for mange kjenner seg ikke igjen i det at de privilegierte. For du har svarte som privilegierte, og så har de hvite som privilegierte. Og snakke på den måten, og dele grupper i hierarki, skaper polarisering, for det er mange som ikke kjenner seg igjen i. Og nå handler veldig mye av debatten, begynte å handle om et oppgjør med historien, og det jo et viktig tema, men det må gjøres skikkelig. Så hvis spørsmålet om erstatning skal avgjøres, så må det være en grundig prosess, fordi disse slike prosesser må jo ha legitimitet, må jo gjøres i riktig tid, på en riktig måte, av riktig folk, og ikke akkurat i dagens klima kanskje passer ikke for akkurat sånne oppgjør. I hvert fall ikke med de aktørene som dominerer debatten. Mm. Det samme kan man si om statuer også. Ja, det mange ting vi kunne kommet inn på. Jeg har lyst til å forfølge litt av det du sa, Kamsi, av hva som fornuftig å gjøre videre. Det vil si, før vi kom inn på det, så har jeg også lyst til å bore litt mer i deres tanker om måten den antirasistiske bevegelsen, jeg kaller den antirasistiske bevegelsen, og det som jeg ser på mye av problemet, med at det sånn, og til og med Obama og andre har jo med altså hele denne woke-diskusjonen og ekstrem sånn renhetstest, at hvis du ikke 100% enig, så er du mer et problem. Jeg så jo også hun Marianne Hussein i SV var ute og kritiserte Jonas Gahr Støre fordi han i det hele tatt uttalte seg om statuen.
saken. Altså, og den antirasistiske bevegelsen for så vidt brei og ikke ensatt av det, men det er en eller annen holdning her som virker ekstremt splittende, som uroer meg litt. Du har jo vært litt involvert i den debatten selv, Kamzy, med denne Stovner-revyen og litt rundt der. Hva er dine tanker? Jeg tror alle vi tre er en del av den antirasistiske bevegelsen, og at vi skal fortsette å ta eierskap til det. At det ikke er noen der borte, det er også oss. Jeg tror folk er veldig sinte. Jeg tror folk er frustrerte, og det kommer blant annet til uttrykk for både identitetspolitikk, men også noe som høres ut som identitetspolitikk, nemlig du, Eirik, du skjønner ikke hvordan jeg har det, fordi du er ikke en ung minoritetsjente. At man går fort i den fella og glemmer at selv om en har eierskap, og med sin fulle rett skal kunne få gi uttrykk for historiene man selv bærer på, så blir ikke kamper noe bedre av at man må være en del av gruppa for å ta kampen for gruppa. Jeg forfekter ikke identitetspolitikk, ikke fan av det, men jeg forstår det. Jeg forstår hvor frustrasjonen kommer fra. Og så er det viktig, sånn som du var så vidt inne på Stovner-revyen, det som var problemet med det, er at det var en revy som var skapt av minoritetsungdom på Stovner videregående skole, og som endte opp med å gjøre narr av en politimann ved å vise hvor langt politiet går for å henge ut minoritetsungdom. Og på den veien så ble denne politimannen pudra litt med brun pudder, fordi du skulle liksom klare å snike deg inn sammen med minoritetskidsa. Dette ble det som senere ble kalt for blackface. For meg er blackface det å gjøre narr av afrikanere. Det som skjedde her var å gjøre narr av politifolk. Politiet er en maktinstitusjon, skal tåle å bli harselert med og tullet med, og derfor reagerte hverken jeg, byråd Inga Marte Torkelsen, eller kronprinsparet, eller bydelsordføreren som var pakistaner. Vi så på dette og lo med ungdommen, fordi her gjorde ungdommen narr av politiet. Og da var liksom min reaksjon at hvis du skal tolke dette som rasisme, kanskje det var historieløst, kanskje det ble brukt i feil setting, kanskje de ikke skulle hatt blackface, men det var jo ikke rasisme. Og da, når man da bruker kapasitet på å kalle sånne ting for rasisme, så ender man opp med å utvanne den faktiske antirasistiske kampen. Og så får man høre, jeg fikk høre det, at jeg ikke skulle uttale meg om debatten rundt Stovner-revyen, fordi jeg ikke var afrikansk, eller hadde afrikansk bakgrunn, som er feil, fordi som varaordfører i Oslo, så deltar jeg alle debatter i denne byen. Fordi Oslo skal være en by, og vi skal ta hverandres kamper. Så jeg opplevde den debatten litt frustrerende, men jeg prøver også å vise forståelse for at det er en del frustrasjon som også kommer til uttrykk fra andre også. Mm. Altså, det er jo ganske absurd det, kan man si. Altså, når du får beskjed at du kanskje deltar i den debatten fordi at du er ikke afrikaner, eller fordi du ikke akkurat deler egenskaper og så videre på nærmest 100% med de som er involvert. Du kunne jo snudd det på hodet. Det er jo den type rasisme som du også ble møtt med. Nei, men du har ikke etnisk norsk bakgrunn, så du kan ikke delta i den debatten. Hvis vi skulle holde på sånn, altså det ble jo helt håpløst. Selvfølgelig er det jo kjempebra, tenker jeg, når folk med, eller nordmenn med minoritetsbakgrunn deltar i 17. mai i diskusjonen og norske tradisjoner, men hvis man skulle snudde på hodet, så kunne man si at de kanskje dere deltar i, for dere skjønner ikke hva dette er. Så nei, men altså, dette er jo noe som utvikler seg hele veien, og jeg må si at jeg noen ganger, og der sitter jo det problemet med at du i hvert fall ikke har noen hvite privilegier, for du kan ikke uttale deg i denne debatten, eller det er vanskelig å uttale seg i denne debatten uten å trå veldig, veldig feil. Og sånn sett er jeg veldig glad for at du har stått i den kampen, Kamzy. Jeg vet ikke om du har noen tanker på at du egentlig blir angrepet på to kanter. På den ene siden så får du slå til å mene noe om 17. mai, eller at du skal ikke være noe 17. mai, for det er jo ikke etnisk norsk, og så kan du ikke mene noe om Stovner-revyen, for det er at du ikke er helt afrikansk. Det ble jo helt... Du var ikke kron...
nysk norsk eller vad var det som blev sagt? Ja, det är mycket rare ting. Alltså en av de tingen alltså då måste man ju lägga ner mycket av kunst och kultur. Alltså något av det var människa är ju sätta sig in i andra sin situation att svarte kan skriva om vita karaktärer och vice versa. Det är detta kunst och kultur går ut på nämligen att vi som människor har möjligheten att føle empati och sätta sig in i andra situation som inte är baserat på etnicitet och sånt. Alltså jag har verkligen problem med att förstå den debatten. Jag syns att det var mycket mer frustrerande I fjor än när jag har fått snackat en del. Jag har ju en tendens att invitera folk på kaffe när de är väldigt väldigt vänner med mig och man lär väldigt mycket av de samtalen. Och det är när man blir utsatt för diskriminering och rasism över tid så får man också en del frustration. Som kommer til uttrykk på ulike måter. Jeg opplever det slik at en del av de som forfekter identitetspolitikk også sitter med mye frustrasjon, mye berettiget frustrasjon. Og derfor blir jo, og jeg var så vidt inne på det helt I starten, dette med fellesskap, altså dette med at man I den samme skolen med ulike mennesker, at man på de samme arenaene med ulike mennesker, det bare det som løsningen. Det liksom ikke, jeg tror ikke dette en verdidebatt vi løser ved å ha en debatt mellom Kamsi og XYZ. Jeg tror dette noe som skapes via holdninger og tillit. Og den tilliten ikke til stede I dag. Og jeg vil liksom snu på det, jeg vil heller snakke om liksom, på hvilke måter det vi har feilet som gjør at man ikke kan stole på folk. Jeg ikke glad I identitetspolitikk, men jeg opptatt av representasjon. Jeg opptatt av at ulike mennesker representert I maktinstitusjoner. Det egentlig samtlige, jeg vil faktisk si at samtlige partier opptatt av det I dag. Man skjønner at man skal være 50-50 kvinner, man skjønner at det skal være lav terskel for uavhengig av bakgrunn. Fordi hvis man ikke representative, så mister man også legitimiteten. Så jeg tenker at på den ene siden, selv om jeg I hvert fall personlig dytter bort identitetspolitikken, men jeg opptatt av representasjon, og jeg tror den manglende representasjonen årsaken til det konfliktnivået da, vi opplever I dag. Så jeg prøver å se på den frustrasjon som vi har til ansvar å hjelpe og gjøre noe med. Silo, du jo heller ikke noen sterk tilhenger av identitetspolitikk. Jeg bare tenker sånn, når jeg hører på Kamsi og sier dette med representasjon, som jeg helt enig I. Og dette var jo egentlig det den borgerrettighetsbevegelsen med Martin Luther King snakket om, at svarte skulle bli inkludert som borger på lik linje med andre, mens jeg føler at mye av den antirasistiske bevegelsen I dag har snudd det på hodet. I dag så det ikke på bakgrunn av altså, ens karakter, men grupperettigheter har satt så fremme I fokus. Jeg vet ikke hva din tanker Silo? Grupperettigheter kan også være legitime å kjempe for, fordi man skal realisere sine rettigheter som individ, også som minoritet, både som individ, men også sammen med andre. Så det kan være, noen ganger så kan det være aktuelt med noen grupperettigheter, men det eksempelet med Stovner-revyen som Kamsi nevnte det vi snakket om tidligere, om liksom skille mellom rasisme som ideologi og handling og det med å se intensjoner og sånt. Det at man ikke bryr seg om intensjoner, det at man ikke bryr seg om kontekst, men bare ser fanatisk på ting, at nå har vi bestemt at blackface rasisme, og uansett hvem man gjør det, og hvorfor de gjør det, spiller ingen rolle. De rasister per definisjon, de som gjør det. Det svært problematisk, skaper problemer I denne debatten, og ikke minst når man også blir udefinert, sånn som Kamsi blir udefinert, at hun ikke har noe hun skulle ha sagt der, fordi hun vet ikke hvordan det føles. Det jeg ser som problem I denne debatten også, jeg tror grunnen til at det skaper så stor splittelse at det en reell kamp om dagsorden, mens ytre høyre vil helst fokusere på problematiske forhold hos minoritetene og grensekontroll og alt det, så vil venstresiden eller antirasistene fokusere på problematiske forhold hos majoriteten. Og da ser man ser I dag ikke bare på rasisme, men også på historien om rasisme og alt det man
og som man har i bagasjen i vestlig samfunn. Og så handler det om grensene for debatten, og så hva som greit å si og hva som ikke greit å si. Og der det store uenigheter, fordi når rasismebegrepet, som så avskyelig, blir utvidet og omfatter også ting som folk mener ikke rasistiske, så skaper det diskusjoner. Så det... jeg opplever det som litt uheldig at man gjør det så vanskelig, eller signalet at det vanskelig å leve i et multikulturelt samfunn, at vi må være veldig forsiktige med hva vi sier og hva vi gjør. Jeg vil helst at det skal være lettere, at vi skal ikke ha så høye skuldre hele tiden og være så redde. Fordi denne her debatten om nye regler og hva som lov og ikke lov, skaper usikkerhet. Jeg ble møtt av en journalist nå som snakket om melaninrike i stedet for svarte, og da tenker jeg kanskje hun tenker at det er rasistisk å si svarte eller mørkhudet nå, plutselig. Men så er det diskusjoner blant også folk med afrikansk bakgrunn om hvorvidt det er riktig å gjøre svart i noe negativt. Så vi må bruke litt mer tid på disse debattene og ikke kjøre det så fort. Hvis blackface er blitt rasisme, greit, men at man ikke går så fort frem, at man slår ned på alle eksempler, eller at man går tilbake og sier at fordi du har gjort det for 20 år siden, så er det ikke en av... Ja, et av de kjente, jeg vil nesten kalle det verste eksemplene, er jo når en progressiv statsminister som Justin Trudeau, som kalte det fordi han for 20 år siden på en temafest om Aladdin, hadde kledd seg ut som Aladdin, med å ha gjort det litt mørkere. Nå var et sånt eksempel om at han også var rasist, og ja, ikke en del av det. Altså, det fremstår bare for meg som ekstremt absurd, og også noe av det mest problematiske. Altså, hvis man da for eksempel tar USA som et eksempel, der trenger man jo samle en koalisjon nå for å slå Trump. Og skal man da gjøre det som jeg oppfatter at de mest woke folkene har antirasistiske bevegelser gjør, sette grupper opp mot hverandre på den måten man gjør. Du har jo hele transdebatten, du har minoritetsdebatten, altså du kan jo gå vill i stedet for å, hva jeg vil si, da, ha en mer sånn liberal tilnærming til å si sånn der, at vi trenger konkret politiske løsninger, vi trenger kompromis, og hva kan vi gjøre? Og da tenker jeg inn på den siste delen her nå. Hva kan vi løse sånn rent politisk? Hvis vi da tar Norge som utgangspunkt, kanskje at vi skulle innføre i det offentlige, og kanskje noen allerede har gjort at vi har anonyme søknader, for å så bøte på det problemet med at hvis du har utenlandsklingende navn, en sånn fornuftig tilnærming som alle, kanskje private arbeidsgiver også burde gjøre det, bare rett og slett for å beskytte seg mot sin egen bias. Kvotering på en del områder, så du har i hvert fall kvotering i de tilfeller hvor man har tilnærmet lik kvalifikasjon, kanskje til og med også rene kvoter for å få proposisjon. Jeg vet ikke om jeg får det, men jeg skjønner i hvert fall den til. Altså, sånne konkrete politiske løsninger, eller er det ikke det man burde diskutere, kan man si? Jo, altså, jeg tenker det er tre ting som er viktige from the top of my head. Altså, først, fellesskap. Altså det må jeg bare gjenta gjennom hele denne podcasten her, at det handler om skape arenaer hvor ulike mennesker kan møte hverandre og dermed bygge den tilliten over tid. Og når den tilliten ikke bygges, så har man lettere for å anklage andre for andre intensjoner enn de intensjonene man har, og så har vi det gående. Så jeg tror fellesskap, altså sosial utjevning, det er kanskje det absolutt viktigste. Nummer to... En oppfølging der kan vi si, bare et konkret spørsmål for det. For det altså, i Norge og Oslo så har du for eksempel sånn støtte til pakistansk forening, til tyrkisk forening, altså type sånn, som ikke er de store sosiale arenene. Og selvfølgelig så samme folk som har lik bakgrunn, men er det noe det offentlige burde gi penger til, eller burde man heller gi penger til fellesområdene, hvis du skjønner debatten? Jeg tror at man kan gi penger til en del av de tingene, men med krav. For blant annet så mener jeg at man må stille likestillingskrav. Man må stille krav om å skape fellesarenaer. Det må være åpent for alle. Hvis vi skal gi penger til en tamilskole for eksempel, for at tamilsk ungdom skal kunne lære seg morsmål i helgene, som for eksempel jeg gjorde, så må jo den tamilskolen være åpen for samtlige andre i Oslo by som ønsker å lære seg tamilsk. Det tenker jeg liksom, det er mulig å stille krav både på likestilling og i forhold til inkludering. Og det tenker jeg er det aller, aller viktigste. Og så tror jeg
sånn I forlengelse av det spørsmålet du stilte nå. Jeg tror også behovet for, så som jeg som datter av en som født og oppvokst på Sri Lanka, det ikke sikkert jeg føler det samme behovet for at mine barn skal lære seg tamilsk. Og det ser man også at, liksom, at man bestemmer jo selv hvor man hører hjemme og dermed praktiserer deretter. Så det kan hende at dette ting som liksom vår foreldregenerasjon trenger, og så må vi stille oss selv spørsmålet om at det Oslo Musikk- og Kulturskole som tilbyr tamilsk dans, sånn at alle har et tilbud dersom de har lyst til å gjøre det, som man for eksempel har I dag. Da. Nummer to, jeg mener at det veldig mye vi driver og spekulerer I stedet for å klare å ha tydelige fakta på bordet på. Nå vet jeg at vi har noe tall når det gjelder etnisk profilering blant politiet I Norden, men det er ikke nok caser, men det noe tall der. Jeg mener vi for eksempel burde ha en kriteringsordning I stedet for å spekulere I om det minoritetsgutter som stoppes ofte. Jeg har to brødre, en av de melder at han blir stoppet veldig ofte. Han eiendomsmegler fullmektig, ser ikke ut som en som man skulle brukt andre unnskyldning på for å stoppe, for å si det sånn. Og det er litt det da, at vi vet at det forekommer, men vi har ikke tall, så vi sitter og spekulerer. Og da det bedre at vi har en kvitteringsordning der enhver politimann eller kvinne som stopper noen av any reason, må kunne gi fra seg en kvittering på når og hvor vedkommende stoppet, og hva som var mistanken. Sånn at man har, hva skal jeg si, fakta på bordet, og kan telle tilbake på når skjedde hva. I stedet for at vi nå opplever at det en del historier som kommer fram på at mørke gutter blir stoppet oftere, men vi har ikke tall på det. Vi har ikke ordentlig tall på det. Hva med videokamera på hodet til politiet, slik som det krav I en del amerikanske... Det for dyrt, og problemet ikke stort nok til at det... Jeg mener det annerledes I Norge. Jeg mener vi må kunne gjøre det på en tillitsbasert måte. At den registreringen som jeg snakker om vil være nyttig på andre måter også. Ikke bare for å illegge politimannen / kvinnen dårlige intensjoner I utgangspunktet. Det fint å vite hvor ofte du trenger å stoppe noen, og hvordan vi bruker politiressursene uavhengig av rasisme eller ei. Kamera, det synes jeg ganske drøyt, men jeg skjønner at USA har den debatten. Helt til slutt, apropos debatt, jeg mener at man aldri skal avfeie debatter. Ingen debatter primitive. Hvis vi slutter å diskutere hvorfor vi for eller imot det ene eller det andre, så glemmer vi som samfunn hvorfor vi for eller imot det ene eller det andre. Og dette med statuer et veldig godt eksempel på det. Personlig har jeg ikke noen ønsker om å rive ned noen statuer I Oslo, men jeg vet at det har blitt sagt at det en debatt man ikke skal ha I det hele tatt. Det synes jeg det er ikke norsk ytringsfrihet verdig. For jeg tror, og ganske sikker på, at veldig mange mennesker har blitt mye klokere på våre forfedre, eller mest forfedre og noen mødre, på deres historikk, på grunn av den debatten vi har hatt I det siste, om det Tordenskjold eller Holberg. Da. Så jeg tenker at for de som ikke liker debattene, må spørre seg selv om de faktisk mener så lite om våre forfedre under, som en felles betegnelse, at våre forfedre ikke tåler det. Da. Altså hvis du står, hvis du har en statue av deg selv I denne byen, så tåler du at vi diskuterer din fortid. Og jeg synes ingenting om at man ikke tør å ta debatten engang. Selvfølgelig skal vi ha den debatten, fordi den debatten også skolerende for hele befolkningen. Helt til slutt, Silo, noen avsluttende tanker. Si akkurat hva du vil. Ja, du snakket om, eller du spurte om løsninger, og Kamzy kom med mange tanker rundt det, og det ikke rart, hun politiker. det gjøres allerede mye bra der ute, men når mye av debatten handler om hva som lov å si og ikke si, så bruker vi masse energi på metadebatter I stedet for å snakke om løsninger. Og helt enig at historie veldig viktig, men at vi ikke må bli for tilbake skuene, men heller se fremover hvor det vi vil komme. Og da tenker jeg på helt det generelle, at minoriteter ikke blir marginaliserte, men deltar på like fot I politikken, deltar I arbeidslivet, I kulturlivet,
Og noe av det mest effektive I det antirasistiske arbeidet gode rollemodeller, som Gamsi for eksempel. Og som du sier da, det var I hvert fall utrolig hyggelig å opplyse og kunne ta en rolig samtale, vi får vel kalle det det, om rasismedebatten, som jeg tror at de fleste som hører etter oss kan ta denne med innestemmen. At klima nå, spesielt I USA, men også delvis I Norge, så opphisset at det så lett at folk kommer med feil intensjoner og nærmest søke unnskyldninger for å eskalere en konflikt. Og jeg tror ikke at det, hvis vi inkluderer oss alle I det liberale sentrum, har en stor interesse av å bidra det. Sånn sett så synes jeg det veldig fin måten dere tilnærmer det på med å dempe gemyttene, komme med konstruktive løsninger. Så Silo og Kamsi, tusen takk for at dere ble med på denne samtalen. Takk til deg. Tusen takk. Moderne media.